God morgen! God morgen! Nei! Jeg har akkurat, stått opp. Hva sa du til nå? Non-stop. Du? Du har trimmet skjegget rett. Jeg har i salt og lauk da. Gjorde du det? Nei! Den er trinn, ass! Du gjorde det i salto? Ja, i salto. Her har du en stripe her. Jeg kjenner på her. Faen, hvem bitter! Ja, dere er på kinnet. Akkurat på kinnet. Nei, men du, Harlausen, du barberer deg ikke altså. Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Ikke for å være mål. Ja, Harl. Jeg skal barbere meg på 20. Du og Siv skal barbere deg på 20, er det du sa? Eller Siv. Så du får låne en nivea min. Nei.